Og 3,4 på den. Han har ikke noe håpet, men han fortsetter å prøve å ta meg. Hvorfor gjør han det? Hvorfor prøver han å ta meg når han har litt liv? Ok, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag så er vi tilbake på Hypixel. Vi er tilbake med Skywars, for jeg vet dere er glad i Skywars. Og jeg vet dere kommenterer masse i kommentarfeltet at dere ønsker mer og mer Skywars på kanalen. Så da skjønner folkens, ta gjerne og så rop ut i kommentarfeltet på hva dere ønsker å se på kanalen. Så skal jeg klare mitt beste på å få en gang det på kanalen, så det blir kjempekult. Ok, yes, skal vi se her nå. Det er på mappet her, ja. Det her mappet her, ja. Det har jeg kjennskap til. Det har jeg kunnskap til. Det her mappet er ikke så veldig glad i helt tatt. Siden at jeg hadde en veldig bitter død siste gang jeg spilte på mappet her. Så her nå så sjekke ut min forrige Skywars-video også, så ta og gjør det. Det er kjempeartig. Insane mode, det er selvfølgelig det vi skal ha. Vi skal ikke ha normal mode, for det er jo kjempekjedelig. Sverd har vi der, og så kjører vi på. Ok, supert. Skal vi ta den inventoren vår, og så skal vi egentlig ta og kjøre på. Skal vi bare ta og hoppe inn her? Ja, vi gjør det med en sånn her. Ok, vi gjør det med en sånn her. Ok. Sånn. Og så når han kommer opp her nå, tar vi en. Åh, han har blitt sverd, han har blitt sverd med. Nei, herregud. Nei. Det går ikke bra. Nei, jeg død akkurat, jeg trodde, nei! Men gir oss ikke, for jeg skal i alle fall vinne en eller to eller tre ganger før vi tar oss gir oss. Det skal jeg ta oss her, vi får se. Her er et nytt map, det her har jeg ikke spilt på før. Skal vi se, 2, 3, hopper bare inn dit. Ned her, hvor jeg finner, power 1, ok. Kan jeg combine det? Det tror ikke noe anvil her. Og en chestplate, supert, da har vi det. Skal vi se, nei, nå er jeg på tullet. Og der, sånn, da er vi enig. Supert, da er vi enig. Ok, så lenge de ikke skyter meg ut, jeg ser at det er noe liv her. Bare, whoop, shit. Kom igjen, ta vi den der. Nei, det der gikk ikke. Han kan slå meg, men jeg kan ikke slå han. Urettferdig, veldig urettferdig. Ikke bra, ikke kult i det hele tatt. Jeg liker ikke dette. Og her er noen bier, noe slag. Wow, hva? Vet du, de har fått en ny map. Det kan være de her gammel. Det kan være at det bare er så lenge siden jeg har spilt Skywars nå at jeg begynner å bli litt sånn utdatert på mapsa og sånn. Men ikke vet jeg. Men hvor skal vi her nå? Ok, der kjører jeg på med den. Og sverd, supert. Og vi fikk just split. Det gjorde vi. Veldig, veldig bra. Til vi sparer egen, så regnerer vi sånn poison. Ok, yes, da, nå. Ok, kom igjen Fredrik, kom igjen nå. Jeg liker ikke at du må hoppe sånn her hele tiden. Åh, herlig, jeg skjøt den ut, supert. Kan vi se. Han er kanskje litt redd han gjør her. Men det er i midten vi må være, vet du. For det er det bra ting. Oi, han her har bedre bø med. Så absolutt, shit, langt over, kompis. Får vi til kanskje, hvis vi står her nå. Så hopper vi bare over her. Regeneration, thank you. Tar vi den, og så kjører vi på. Tar jeg på husen her nå, og hiver den opp. Ja, ett opp igjen, klarte den ikke, det var jeg som tok seeren her, ass. Har vi bedre sverd? Sharpness, protection give her. Sånn, ok. Yes, jeg vet ikke, jeg fikk litt panikk. Herregud, spring. Kommer den opp her nå, så tar jeg den. Du får ikke lov til å komme her oppe her, altså, kompis. For jeg skal komme til deg, for du får 7 oppe nå. Det klarer jeg ikke, vet du. Nei. Det går ikke, kompis. Det er jeg som tar seeren her, ass. Det er her, nå skal jeg ta seeren. Nå er det min tur å gå med seeren, folkens. Nå er det Fredriksen tur å gå med seeren. Men det var jo ikke så veldig bra ting her, da. Det var jo ikke det. Protection IV, den har vi. Åh, ta min. Kom igjen. Nå, herregud. Jeg tror han har bedre sverd enn meg, tror jeg faktisk. Ok, nå har jeg litt liv. Dette går ikke bra. Hvis jeg skal så fortsette å fighte her nå, så må jeg ha bedre liv. 8 apple, gold apples. Bør kanskje ikke gjøre meg så veldig synlig heller, da. At jeg er så veldig opp her, men jeg må trenge mer liv. Pila. Supert. Sharpness en sverd, det beholder jeg. Samme med det her. Det jeg trenger er jo leggings nå, og bedre boots, for det har jeg her. Herregud. Det er liksom det som, det er sånn seriøst på nippet, altså. Det at jeg holder på dette ut her.
Sharpness, der. Speed 2, den kan jeg ha med. Bottle of Enchanting. Kan ta bruk litt annet. Det trengs veldig mange, siden vi er tre sprayene. Vi er fire sprayene, tulla. Det er ikke så veldig mange sprayene, jeg gikk det. Der har vi en kompis. Alla. Kan vi skytte han her ut, kanskje? Det klarte vi. Så bra. Herregud, hvor flink jeg er i dag. Det er jo sikkert bedre med at jeg var lykke i dag, men. Herregud. Arrows, den. Protection. Protection 3. Så bra. Au, ok. Det er det fra han. Jo. Ok. Lavbucket, det trenger jeg egentlig ikke. TNT trenger jeg golden apples, det kan jeg ha bruk for. Vet ikke egentlig på hva jeg skal ha det for. Men hvis jeg tar dem her nå, sånn. Og så tar vi den der, og organiserer litt bedre. Da har vi den i hvert fall, for det er en borte der. Han var, da var nesten altså. Det, å ja, det er han som er siste igjen da. Han er siste, ok. Da trenger jeg i alle fall litt bedre ting. Da trenger jeg, å herregud, ikke tatt ut nå, ikke tatt ut. Jesus, my god, freed god. Projected protection, mye bedre enn andre skrøper. Protection 2, stod det. Ja, litt bedre i alle fall. Leggings, please. Speed 2, skeletten. Ja, plasser ut skeletten, jeg vet ikke hva vi egentlig. Altså, det er veldig mye smart her egentlig, men det er ikke så veldig mye vi trenger. Protection IV, supert, og mer TNT. Ja, vi har noe den da, men det går fint. Og da har vi egentlig enchantet alt sammen. Litt overraskende at ingen som hadde... At ingen hadde noe leggings. Han står oppe her fortalt. Det er han. Oi, der var skeletten, ja. Men han skal ikke få lov til å skyte oss av heller, vet du. Det skal han ikke få lov til. Så vi må komme oss opp. Vi må snike oss opp her nå. Wow, ok. Skjer han oss? Ja, han skjer oss. Han gjør det. Er han helt en med i gamet også, eller? Er han med i gamet? Ja, ja, han er med han her. 11 hopper igjen. Skal jeg prøve? Vet du, jeg føler at jeg risikerer det for mye hvis jeg tar og... Nei, ok. Jeg føler at jeg risikerer det alt for masse hvis jeg tar og kommer... Hvis jeg prøver å ta endepull her. 9 hopper igjen. Nå har han nesten ikke noe hopper, så nå må han jo... Back ut litt, tror jeg. Å, herregud. Skjer det meg, eller... Fordi jeg skal ta og gjøre noe, skal ikke ta og tenke på, skal jeg ikke si. Au, ok. Nå... Må ikke du gjøre meg sur nå, så jeg tar deg, kompis. Må ikke du gjøre det. For jeg skal ta eksploren her. Jeg skal ta og gjøre. Å, nei, skjønnen. Å, herregud, herregud. Nei, skjønnen. Eller kanskje bare din tiden tok ut. Ok, han er nå for etter meg, hva skjer det? Han er etter meg. Åh, 3,4 på igjen. Han har ikke noe håpe, men han fortsetter å prøve å ta meg. Hvorfor gjør han det? Hvorfor prøver han å ta meg når han har litt liv? Det er jo ikke noe smart da. Ok, ja, det er jo ikke lurt. Ja, tar vi den der da. Ja, da vant vi på den. Vi gjorde det, da vant vi på den. Jeg skjønte ikke hvorfor han var etter meg når han sitt liv, altså. Hvorfor han ikke bare var backa litt off. Men vi tar en ny match, vi tar oss og gjør det. Så skjer noe her nå at de har nye maps, det skjer jeg. Det, jeg vet ikke hva sånn mappet her var. Det skjer at det er en sånn moderne-ish map. Som var egentlig ganske kult. Det var det. Det var to siste her, vet du det? To siste her også. Må være sikkert den på toppen. Oi, skjer han her skjermet til meg her. Kom igjen, ta den. Åh, ta den. Ja, ja, tatt ut, tatt ut. Ja da, supert, herlig. Og var den på baksida? Ja, den var på baksida. Så bra. Så bra. Den var på... Åh, ja, itemsen kommer her, den tatt ut. Så bra. Åh, det blir så... Åh, ting blir så mye bedre her, altså. Serveren her blir bare bedre og bedre for... jeg digger serveren her. Hypixel. Jeg tror det er rett og slett vi har funnet en plass hvor de lager best Skywars, ass. Skywars er super... Ja, det er så... jeg kan ikke forklare engang hvor bra det er. Men det her var egentlig så... Det her var egentlig så fett map. Jeg føler at jeg får litt sånn Star Wars feeling. Star Wars feeling når jeg holder på å spille opp her. Wow, ikke skyte meg, kompis. Det der prøvde jeg på, heller. Au, ok, du har jo... Har du ikke litt bra bøler, da? Åh, herregud. Jeg kan prøve å ta den ut. Det blir litt risky å prøve. Du blokker for, du gjør det. Det er så mye du tenker på, at du har glass, vet du, så jeg kan bare ødelegge dem. Og så kommer jeg inn her og tar det.
Power 3, her skjønte at han hadde Power 3, vet du, jeg skjønte. Supert, for da har vi, ja, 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 se her. Det tenkte jeg ikke på, han var ikke smart nok på den måten, var han ikke. Det var han ikke, men det ikke så veldig mange som kan det der, tror jeg, eller. Jeg som tenker så langt i alle fall. Men, da, beveger oss oppover, Fire Resistance, tar vi her nå. Åh, så har han blokka for det her, altså. Ja, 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 det er noe, har han med en metode, så har han en annen nå. Gjør det litt bedre, altså, om ikke kommer opp der, sånn det var jeg som gikk av med stjerne her. Der oppe en som er oppe i flamma, han hoppet ned, jeg har ganske bra bue nå, den er ganske kraftig. Men vet du, den mappen her var dritfett, jeg digger mappen her. Han har sikkert at alle, ja, det har han sikkert garantert gjort. Så jeg bare tar og sjekker den her nå, ja, han har vært der så, han har vært der. Det skjønte jeg. Kom igjen. Ok, han ga seg, tror jeg. Jeg var litt tysig på hva han der drev på meg. Eller hva han gjorde. Men da tar vi den her chestplaten og den her. Så vi får protection 3. Vi hadde nok til der. Og så kjører vi på gang. Ja, men det her, det går jo ganske bra det der. Skal vi se om jeg får noen tingene som han hadde. Det var ikke noe bra han hadde egentlig. Det skjer at det er noe, det er to spillere igjen. Og det, hvor er den siste han da? Det er jo det som er mest avgjørende her. Hvor er den siste spilleren er? Siste spilleren trodde jeg hadde noen kappa av noen slag. Tror jeg. Det tror jeg. Men hvor han er, det er jo et annet spørsmål. Jeg så to stykker nede her også. Det gjorde jeg. To stykker som fightet borti der, kanskje? Nei, her er han. Her er han, vet du. Her er tullingen. Her har vi, vet du. Men jeg trenger mat. Ok, refill. Kom igjen, hvis jeg i hvert fall får ta den og gjort den litt lav. Sånn som det der, for eksempel. Hvis han ikke har på 5 bue nå, så klarer vi å ta han. Ja da, det gikk bra, det gikk bra, det gikk kjempebra. Kaden, han er på V3 han nå, han har veldig bra bue han hadde. Protection IV, ah, supert. Ah, så bra, da har vi vunnet en gang til. Vi tar en siste match, eller ikke siste match, men vi tar noen, en del siste matcher jeg har nå, se om vi klarer å vinne. Klarer å vinne siste gang igjen. Så i alle fall, vi får 3 wins. For det i alle fall lykkes statsen mine. Statsen mine. Det har trengs veldig mye av det, men det er jo litt fint. Sånn, poison, og ja. Nå kjører vi på, stiffness, regeneration. Tar vi bare den her med en gang. Og så kan vi egentlig bare nesten hoppe over til andre, ja, vet du. Dette er en sånn skikkelig rushmap, vet du. Dette er en skikkelig rushmap. Ok, jeg fikk ikke til å slå han heller. Ok, men der fikk jeg til å slå han. Det var litt rart, for jeg fikk ikke til å slå den først, men så fikk jeg til å slå den etterpå. Regeneration. Der. Hopper vi bare tilbake, vi, og så tenker jeg vi prøver å ta den på andre siden. Herregud. Tar regeneration her nå, og bottle et eller annet av noe sånn slag. Der, ja. Au, nei, ikke, ikke, nei, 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 ikke vær så tett som her da. Så bra. Det der er ikke artig engang. Sånn, tar vi en. Ja, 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 han tar vi. Herlig. Nå går vi og dominerer, ass. Nå dominerer vi spillerne her. Han her hadde ikke så veldig mye bra på seg. Fire der, ja, sånn. Hadde noe bedre leggings, egentlig. Han hadde... Blast protection, ja, men det ønsker jeg. Her har han noen kjente greier. Veldig mye variabelt, ass. Det ser jeg. Noen kjente bok med protection 3. Ja, du, har han anvil. Han har anvil. 3 koster igjen. Har vi både noen kjente ting? No! Vi har det ikke, både noen kjente ting. Vi trenger både noen kjente ting. Vi har det ikke. Hva kan vi få levels av? Det er mine. 2 trenger til leveler, altså. Vi trenger leveler. Gi meg til jeg leverer nå. Og vi får ikke experience points heller. Nei! Nei, vi kunne ha fått protection 3 av bare her. Det går ikke, vet du. Det går ikke. Power 3 har brukt ikke den. Herregud, Fredrik. Hva som skjer? Hva som skjer? Jeg kunne kombine den der også, faktisk. Fredrik. Hva som skjer? Dette er ikke bra, altså. Dette er ikke bra. Vi skal se, sånn. Protection igjen. Bedre enn ingenting. Nå går jeg bare på terge på han.
Der, der, regeneration. Ok, han prøver så, han prøver, han er gira. Han er gira, altså. Han er gira, altså. Følg med nå, nå skal jeg ta han. Der da, Sifnes. Nei, jeg er så tatt ned. Herregud, det går an, altså, det går an. Kom igjen, kompis, kom igjen, kompis. Nå skal jeg prøve å ta meg. Kom igjen da. Vi prøver det da, kompis. Altså, jeg tør ikke å prøve å komme og ta han her når han gjør sånn, vet du. Tar jeg bare lavaen din, da. Sånn, takk. Nå skal jeg ta han. Nei, så gjør han det der. Ok. Ja, bra. Han klarte ikke det der. Jeg tror han skulle prøve å... Jeg tror strategien med hans var å prøve å aim meg. Jeg tror han skulle rett og slett wreck meg. Men jeg tror han feilet i alle fall sinnssykt på det hvis han skulle prøve på det. Han gjorde det. Men det var et veldig lettisk match. Det var en veldig lettisk kamp. Det var det. Så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den. Så ta gjerne og vis din støtte ved å legge igjen en like. Ta gjerne og legge igjen en kommentar. En hyggelig kommentar. Det er alltid hyggelig at dere gjør. Ta gjerne og så abonner. Så får du fram på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Ta og se det akkurat nå. Du ser på skjermen. Så det var veldig artig om du kunne gjort det. Så får du ha en riktig fin dag videre. Du får ta og kos deg. Det er søndag. Eller kanskje, hvis du ikke tenker på at det er mandag i morgen, så får du ta og kos deg. Nei, men uansett, ta og kos deg. Det er en fin dag, det er det. Så snakkes vi i morgen med en ny video i alle fall. Ok? Ha bra.